siste låten på plata, det Åsmund Fregdøyeva, del 4. Og her har han altså kommet seg gjennom alle disse hallene, han har funnet Ermelin, han har kjempet mot skomjugeri, og der har det jo skjedd en masse. Men nå har han ingen måte å komme seg heimat. Så han gjeng videre inn i fjellet, og i fjerde hallen der møter han Fagran Flotamfolen. Og han spør denne folen, «Hvor mye gull vil du ha for å bære kon heimat i Vifjorden?» Så det tydeligvis ikke noe vanlig fole dette. Og folen den svarer, «Så svarer Fagran Flotamfolen, tot svera i hugen gram, og ikk i havet i høgre hand, men så skal jeg bære deg fram i regn.»